Hei, og velkommen til Brettspill med Tarkas. Jeg har tidligere anmeldt spillet Splendor, som handler om juvelhandel. I dag skal det handle om Joe Harry, som handler om juvelhandling. Ok, to spill om samme tema. Hvilket best? It's face-off! Nei, egentlig ikke. Det skal kun handle om Joe Harry denne gangen. Hello! Akkurat her så det hovedbrettet, hvor alle diamanter og sånt kan kjøpes, og gull. Det står ikke særlig i reglene om gull hva det brukes til, men det noe så. Så har jeg her en kar av vaner, det da adelsmenn som kommer til å dra nedover gata. Og jo lenger du venter med å kjøpe dem, jo billigere blir det. Men du må jo være førstemann. Hva blir førstemann? Vel, du spiller actionkort. Og actionkortene det som driver spillet. Det også det som ikke driver spillet. Altså, misforstår meg rett, men actionkortene bestemmer hva du gjør for den turen. Og det synes jeg kjempetøft, at du kan velge en action som skjult. Så du sier, jeg har lyst til å bytte... Ja... Ok, et av de nyttige kortene, det purchase, kjøp. Det står her, ta alle kortene fra en butikk eller bazaar, og legg dem face, eller med bildet opp foran deg. Det koster da 4 penger å gjøre det. Og pengene bruker du egentlig som en turrekkefølge, ikke som valuta. Og turrekkefølgen bestemmes via et spor, hvor sånne små klosser bestemmer da hvem som går først og hvor mye penger de har. Skal jeg kjøpe noe som koster 4? Hvis jeg er en grå da, det var grå eller blå, så går jeg da ned 1. 2, 3, 4, og så bytter jeg kolonner da, altså rad eller kolonner, når du kaller det. Så er det den som ligger øverst, fremst, på toppen, som går først i neste runde. Så har vi svart nå tjener 2 penger, 1, 2, som man husker å bytte rad for den gjorde handling. Og svart brun etterpå gjør 1, 2, og bytter sånn, så er det brun som er førstemann i neste runde. Så dette her, det ikke bare penger, men det også tur rekkefølge. I tillegg så har vi spillet brett som sier at du får rabatt hvis du spiller kort sent, eller hvis du spiller kort tidlig. Så en dag i markedet, det går på 3 omganger. Hver omgang spiller et kort, og hvis du spiller kort første runde, så betaler du full pris. Hvis du spiller kort andre runde, så får du 2 i rabatt. Spiller du kort tredje runde, så får du gratis, egentlig. Alle i rabatt. Problemet er jo at de kortene, de er egentlig ikke så veldig spennende. Du har kjøp. Da kan du kjøpe fra alle butikkene, både de oppe og de nede. Så her oppe er butikkene. De selger jo kun da en type farge. Mens basarene selger flere typer. Så etter hvert så vil det komme kort, sånn her. At det vil bli en blanding i hver bunke. Mens her oppe, det er jo sånn. Blå, ok, den skal der. Og så blå, den skal der. Så her vil det være alltid rene typer, og her vil det være blanding. Derfor er det kortet her, trade. Da kan du ta en av disse bunkene. Det er jo greit nok, for den er jo kanskje god, og den er kanskje god. Ikke så god som den og den. Men. Mens du har da purchase, da kan du velge en bunke her oppe, eller en bunke der nede. Hvis jeg velger den, og er først, så får jeg jo da gjerne de hvis jeg har lyst på det. Det er jo bra. Hvis jeg ikke er først, og noen andre stjeler seg før meg, så har jeg plutselig sløst en dyr handling for å gjøre noe annet. Jeg må jo ut for handlingen da. Her kan du selge juvelen dine, det er veldig viktig. Den her må vi gjøre. Salg, det er altså helt nødvendig. Da selger du juveler du har utifra et enkelt skjema her. Avhengig om du selger det til juveler eller til en samler. Og de har helt forskjellige regler for hvordan du selger og tjener poeng. Samlere tjener, da selger du en type vare, eller en type farge. Mens juvelere, de tjener forskjellige, da tjener forskjellige typer varer. Her kan du bytte dine gemcards med noen i markedet. Den er ikke så interessant egentlig, for det er veldig sjeldent du har lyst til å miste noe for å få noe nytt. Så har du den her, å flytte din markør. Så det står ikke tjen penger engang, det står flytt din gullmarkør. 2 felt fremover, så du tjener penger. Her kan du gjenta den forrige handlingen din. Ok, greit nok hvis du har masse penger å bruke, eller muligheten til det, eller hvis du gikk glipp av en handling i sted. Og dine falske gems er da de trygge resten av dagen. Har jeg lyst til å bruke et kort for å... Da må jeg ha mye falske gems. Og det... Noen juveler er ekte, mens andre er ikke fullt så ekte. De ser det som symbolet her, som viser om de er ekte eller ikke.
Du kan godt samle på falske juveler og selge det, men hvis andre selger mens du har sånne på hånd, så mister du en sånn en. Og det på en måte litt ugunstig da, å ha sånne på hånd. Derfor kan du da beskytte deg mot et tap av, av juveler med et actionkort. Og det ikke veldig interessant, for jeg vil heller tape et sånn dårlig piratkort, jeg har gjerne dårlig enn det her samtidig, enn å bruke en hel handling på ikke miste det. Da vil jeg heller bruke en handling på å få enda flere ekte krystaller. Og det litt av problemet med disse her. Det mange av disse handlingene som ikke interessante. Det de fire kortene her som det mest verdifulle å bruke, eller mest hensikt å bruke. Exchange og Doppelganger og Bribe, de bruker man ytterst sjeldent, og de jeg vil si at de mye dårligere enn de fire andre her. Og du spiller jo kortet skjult for å lure dine motstandere, men det ikke veldig mye du lurer, altså. For i realiteten så det kun disse fire kortene som nyttig å bruke, og du vet jo cirka hva de andre kommer til å velge, enten det salg eller handling, eller å tjene penger. Du ser på skalaen hvem som går først, du ser hvem som har lyst på hva, det ikke veldig spennende. Og hvis jeg skal si noe om Johari, så det at det ikke veldig spennende. Det funker, altså for all del det funker, du kan sikkert bruke taktikk og sånt, men det bare så uinteressant. Det skjer så lite, og det til og med denne poengskalen her, sånn, jeg tenkte at, åja, kanskje sånn den scoren er litt som Ingenious, at det den du har minst da du får poeng på. Nei, det ikke det heller, det liksom bare summen av alt. Så Johari bare uinteressant, egentlig. Så ikke en anbefaling for meg. Ok, takk for denne gang, jeg håper å se deg igjen i neste episode.